Noe har gått galt i storbyen. En av byens løse lyder har blitt borte. Og jeg er satt på saken for å finne den igjen. Men jeg trenger hjelp. Din hjelp. Hold ørene åpne. Samle spor. Og finn igjen den savnede løse lyden. Belønningen vil være god. Svært god. Byens løse lyder. Bare på P5.